Programmet presenteres av Santander Consumer Bank. Bensinstasjonkjeden Best. Og XXL Sport og Villmark. Hjertelig velkommen til en ny og spennende utgave av På ski. Denne uken så befinner vi oss i de italienske alper. Ski Classics settes i gang. Livigno er byen. Vi skal bli kjent med Team United Bakeries på innsiden, og i tillegg til det skal du få se dette. Vi blir bedre kjent med talentet Lotta Udnes Weng, finner ut hvordan kompetanse selgeren i butikk har, og drar til Aten for å følge OL-ilden. Årets første renn i Ski Classics er lagtempo. Øystein Pettersen, velkommen til studio. Du, tusen takk, og velkommen selv. Veldig, takk skal du ha. Veldig gjestfritt studio. Ja, det er luftig og fint. Men det passer. Vi er i Livigno, det er italienske alper, vi må kose oss. Ja, altså det kan jo være frist her, så jeg tror at dette studioet det holder ikke hele vinteren, men i dag så er det greit. Det brukes kun i dag. Ja, det er deilig. Du går på Team United Bakeries. Hvordan har dere forberedt dere til Livigno nå? Nei, altså, rennet her i Livigno er jo første i Ski Classics, første på året. Ski Classics er det vi satser på. Vi er et langløpslag, og vi har forberedt oss så godt vi kan. I morgen får vi se om vi har forberedt oss godt nok, men foreløpig så lever vi trua på at det vi har gjort, det har vært optimalt. Lagtempo, ny øvelse i Ski Classics. Hva synes du om det? Jeg synes det er veldig artig. Ski Classics er jo organisert med forskjellige typer lag, og da er det litt artig å få se hvilke lag som er best mulig. Det er mange som går rundt og sier at det betyr ikke så mye, men det er bare piss, for det betyr jævlig mye. Dette er kun prestisje, og jeg har så lyst til å vinne. Men hvis det er noen andre som er bedre enn oss, så skal vi gratulere de, og så skal vi gjøre alt vi kan for å si at vi takker ikke det så seriøst. Vi skal jo bli bedre kjent med dere i dette programmet her. Vi skal komme under huden på dere, for det er jo mye som skjer bak i kulissene som kanskje ikke de som sitter og ser på vet om. Nei, altså det er, vi er skiløpere, og det er jo veldig enkelt. Det er å stå på morgenen, ta på seg skia og gå. Så er vi skiløpere på et høyt nivå. Vi har veldig mange gode samarbeidspartnere, vi har veldig mange folk å forholde oss til, og vi prøver å optimalisere opplegget. Så det, før vi står på start, og under løpet, og etter vi går i mål, så skjer det mye som kanskje ikke vanlig mann i gata vet om. I hvert fall, vi gleder oss til å vise litt om hvordan vi jobber. Det er ikke sikkert at vi jobber optimalt, men vi jobber så godt vi kan. Og, ja, vi kan vel bare la folk kose seg. Det er bare på med 3D-brillene og frem med popcornene, så blir dette helt sinnssykt bra. Vi har fulgt Team United Bakeries det siste døgnet før starten her i Livigno. Det er dagen før åpningen av Ski Classics, og Team United Bakeries er på plass i løypa for å teste ski. Så å si hele skiparken skal prøves, og mange par vil bli sortert for retur til fabrikk. En stor, men viktig jobb for å finne de skiene som gir best resultat. Nei, det er ikke så mye føling. Det er jo eksakt vitenskap, men det er å finne beste par, da. Og så er det jo litt sånn, du kan ta det også. Om det er det som glir best, eller om det er det som føles best å gå på, da. Og der strides jo de lærde. Skitesten gjøres jo at løperne tar tak i hverandre, til de har nøyaktig samme hastighet. Deretter slipper man taket for å se hvem som akselererer best. Deretter bytter man ski og kjører samme rutine om igjen for å se om samme par fortsatt er raskest. Forholdene varierer fra dag til dag, så mange variabler å ta med. Nei, for i morgen dagen vet ingen hva bringer. Altså i morgen er det jo meldt, i natt er det mildt og sned. Det er det som er så fint med skitesting, at man ofte tester ski, finner det beste i dag, og så er det skiene alltid i morgen. Hadde det ikke vært trening, så hadde jo, får du trening da nå. Ikke sikkert vi får noe ut på det, for å følge opp det. Nei, men vi blir godt trent. Vi blir i hvert fall litt mer usikre på hva som er rett, så det er jo deilig. Ja, da. Det er greit å vite at vi ikke har kontroll på alt. Ja. Om Team United Bakeries fant noen gullpar, vil tiden vise. Utvelgelsen resulterte i alle fall i at mange par ble merket med retur. Inne i smørebua
ble de resterende parrene preppet for en ny dag i løypa. Det er jo ikke noe hokus pokus, men det er systematisk arbeid. Det er detaljene som avgjør om det blir noe eller ikke blir noe. For marginene på dette nivået, det er veldig små, altså når det gjelder ski. Så alt vi gjør blir jo notert ned i det aller helligste. Så tar du den, så tar du sjela vår. Dagen før konkurranse består også av fysikalsk behandling for å rette på de små tingene som kan gjøre en stor forskjell. Laget gjør det de kan for at marginene skal være i deres favør før starten på Ski Classics. Det står om ekstremt mye intern prestisje i Ski Classics. I fjor så var vi det herrelaget som gikk fortest, og det bygde gruppa sinnssykt. Og jeg vet hvor mye det betyr. Og jeg håper jo inderlig at vi kan være med på å gi juling i morgen også. Vi kommer til å jobbe som et lag, og det var mitt inspirerende og veldig deilig å stå på startstreken sammen med fire andre som du vet at, fy faen, dette ble vi for, gutta. Det skal vi gjøre sammen, og vi skal legge opp løpet sånn at vi får ut det vi er gode for. Vi vet jo ikke om de andre lagene er bedre eller ikke. Det har ikke noe feil på. Fokus styrt heller. Vi har fokus på å dunde til å få ut det beste av oss selv. Og så håper jeg selvfølgelig at det er nok til å knuse de andre. Siste måltid før den viktige søvnen, og lagerne fylles opp. Det handler stort sett om energi, da. Det er jo ikke noe vits i å defne dagen før regn. Så da blir jeg trippel dessert og god stemning. Og ja, spare ikke på kruttet nå, nei. Får se. De siste forberedelsene dagen før dagen har gått smertefritt. Alt som gjenstår er å legge planen for suksess. Det er ekstremt viktig at vi når vi må få tidlig sekundering på åpningsfart. Og så må vi få tidlig sekundering på hvordan det går med de bak. For vi har jo lyst til å på en måte ligge billigst mulig, nærmest mulig teten. Med stor tro på taktikken gikk laget renndagen i møte med lave skuldre. I ukens skitips har vi undersøkt hvordan kompetanse en selger i en butikk har når vi som kunder kommer for å handle ski. Et stadig mer kresent publikum setter store krav til at den som anbefaler utstyr faktisk har den kompetansen som skal til for å finne rett ski til rett eier. For at de skal finne riktig produkt og det riktige løsning til den gjesten som kommer inn, så er det avhengig av at de kan produktene godt. Og da hjelper det ikke bare å kunne teorien, men det er viktig at de også har et forhold til hvordan skiene fungerer, da. Det er ikke bare for produsenten det er viktig at selger sitter på den kunnskapen som skal til. Produsenten har også mye å tape på om deres produkt havner i feil hender. Ja, vi har kursing med dem her, der vi går gjennom litt teoretiske på våre produkter, hvordan de er bygd opp og hvilke områder de fungerer best på. Og så får de da praktisk prøve det selv her og få egne erfaringer med produktene. For at en selger skal få den informasjon som trengs, må produsenten legge ned en god del ressurser. Vi hadde både en teoribit i går, hvor vi deler våre erfaringer om ski, om produktene våre, og så står vi her i dag og er tilgjengelige og hjelper til med å vise frem skiene, forklare litt til de som fortsatt har noe som er uklart, og vi legger veldig mye i å være her til stede her for at selgeren skal ha så bra kunnskapsnivå som mulig når kundene kommer i butikk. Da håper jeg vi har gjort dere litt tryggere når dere skal kjøpe ski neste gang. Med oss i studio i dag har vi vært så heldige å få med oss Chris Jespersen fra Allround-landslaget. Velkommen til oss her i studio. Ja, tusen takk. Vi er i Livigno, det er Ski Classics. Hvordan ser du på utviklingen av Ski Classics i forhold til World Cup som du går? Nei, det blir jo større og større med Ski Classic. Det er jo veldig bra. Da er mulighet til veldig mange å satse på idretten, og i verdenscup så er det jo begrenset hvor mange som får gå. Ski Classic så er det for alle gå hvis de vil, så det er veldig bra for skisporten. Du velger altså å gå et Ski Classic-renn uken før World Cup i Davos. Hvorfor det?
Nei, han lukket på samling i en drøy veke allerede, så det... Og så er det greit å få skiren før han skal gå selv. Og teste ut. Det er spesielt å gå i høyden, så det, å få et ekstra skiren er bare positivt. Hvilke mål har du satt deg for sesongen? Da? Nei, en håper selvfølgelig å ta noen pallplasseringer. Og selvfølgelig ta en seier. Det er, liksom, det er det jeg mangler. Jeg har en etappeseier i Toleski, men det teller liksom ikke som verdenscupseier. Håper jeg har fått det. Hvis du hadde vært junior i dag, hvordan hadde du satset i forhold til utviklingen av langrennssporten slik den er nå? Trent litt mer hurtighet enn jeg har gjort i min ungdom. Det her fikk vi besøk av Pølsa også. Ja. Han er jo litt PR-kott. Ja, ikke... han er jævla PR-kott, det skal han. Litt mer hurtighet enn i sin ungdom. Litt mer hurtighet enn sin ungdom. Ja, men da kjørte han ikke noe hurtighet, da. Vi i hvert eneste program av På ski så skal vi bli kjent med talenter. Oh, ja. Dette er to talenter. Vi skal bli kjent denne gangen med Lotta Udnes Weng. Jeg har drivet med idrett hele livet, egentlig, men... Det har vel aldri vært noe sånn at jeg skal bli verdensmester. Det har heller vært sånn at jeg har lyst til å gå på ski bare. Hei, jeg heter Lotta Udnes Weng, er 19 år og går for Nes ski. VM-gull i stafett for junior og flere medaljer i norske mesterskap er noe av det Lotta har hengende på veggen. Det aller største var den individuelle sølvmedaljen fra junior-VM i 2014. Jeg hadde egentlig ikke så store forventninger, og så gikk det jo veldig bra da, og ja, det var ganske stort, og ja, det var egentlig veldig overraskende også. Med tvillingsøster Tiril har Nes skijenta fått knallgod matching i både trening og konkurranse. Vi bruker det i hvert fall som en fordel da, med å pushe hverandre på hardøkter og hjelpe hverandre med treningsopplegg og teknikk og sånn. Hvordan type løper Lotta vil utvikle seg til å bli, er vanskelig å vurdere. Forløpig har hun hevdet seg godt i det meste. Jeg ser på meg selv som en offensiv utøver som ja, jeg har gjort det greit i både sprint og distanse. Og ønsker å forbedre meg ytterligere i begge disipliner. Siste år som junior er i gang, med et verdensmesterskap som fokus. Ja, junior-VM er det store målet, og da må man prestere bra på de første norgescuprennene og uttaksrennene. Og så vil jeg gjøre det bra i junior-NM, og så har jeg lyst til å prøve å hevde meg i noen konkurranse mot seniorer. Lotta sikter seg inn på å bli verdenscupløper, men hun er ikke fremmed for å ta veien innom Ski Classics også. Blir det veldig stort, så har jeg lyst til å gå langløp, og jeg synes det er gøy å gå lange skirenn, så jeg får se hvordan det utvikler seg. Som vanlig i på ski så skal vi ha vår ukentlige sprint challenge. Denne uken er det Lotta Udnes Weng som skal i aksjon. Forrige uke var det hennes tvillingsøster som prøvde seg. Lotta, hun er 19 år gammel, kommer godt i gang og går for Nes ski. Hun har blant annet NM-bronse for senior i lagsprint, og så vant hun sprinten på Gålå forrige uke. Hun er i godt driv oppover motbakken her. Spørsmålet er om hun slår sin søster eller ikke. Lotta Udnes Weng kommer i mål på 26,5. Jeg har ikke så veldig store forventninger. Jeg er ganske sikker på at jeg ikke vant, så om det ble en tredjeplass eller en fjerdeplass, det vet jeg ikke, men det får bli det samme. 150 meter sprint, Johan Kjølstad. Hvordan tror du hadde gjort det mot disse juniorene? Ja, si det. Jeg er jo gammel sprinter, så har jeg skjerpet meg og tatt frem noen gamle sprintegenskaper, så kanskje jeg har klart å slå dem. Ja, du nevner at du er en gammel sprinter. De fleste kjenner deg jo egentlig som det, kanskje. Men hvordan har overgangen vært fra å være en sprinter til å bli en langløper? Nei, altså, jeg har jo alltid hatt et lite talent for langløp. Jeg hadde gått en del gode femmiler mens jeg satset sprint. Så overgangen for min del har egentlig gått ganske greit. Har jo gått Vasaloppet et par ganger uten å på en måte satse langløp og gjort det sånn tålelig greit der. Og ja, men jeg ser jo nå at nivået hever seg, og det krever jo enda mer spesialisering. Og for at jeg skulle få ut det beste jeg har innebords, så måtte jeg jo spesialisere og
trene spesifikt på langløp da, for å få ut det beste. Mange har sine egne rutiner når det kommer til oppvarming og forberedelser til renn. Har du noen spesielle forberedelser? Nei, egentlig ikke. For å finne godformen så prøver jeg å kjøre litt slalom da, på en måte. Jeg har ikke sånn fast rutine på hva som gir best form, men han lærer seg til etter hvert å kjenne og lytte og hva som er lurt. Og, det blir jo til en viss grad ganske likt fra gang til gang da. Men det er å hvile og slappe av og tøye litt og ja, spise god mat og kose seg med resten av gutta på laget. Det er viktig. Vi har fulgt Team United Bakeries og hvordan de forberedte seg til prologen og starten av Ski Classics. Det er renndag og full aktivitet i sporet fra tidlig morgen. På hotellet begynner gutta i Team United Bakeries med frokost. En viktig dag står for døren med et viktig første måltid. Og rennet som er nå, det er ikke noe spesielt langt heller, så det er egentlig helt normalt for min del. Hvis eggerøret av baconet var bra, da blir det 3 brødskiver og bacon eggerøret. På stadion står 2 spente jenter allerede klare til start. Nå har det omgjort å holde seg litt. Hold kroppen varm og hodet kaldt. Ja. Jeg skal bare prøve å ligge bak og være smart i dag. Heng på! Noen får problemer allerede på den første runden, men et relativt samlet felt kommer inn til passering. Men så oppstår det litt dramatikk for Astrid Øyreslind og Team United Bakeries. Ok, så Astrid er så langt bak, ja. Bare si til at hun ikke skal stresse med å bruke tida nå, da. Så ikke det er høyde og det er bra. For hun har veldig gode ski. Teammanager Henrik Kvissel blir oppdatert via telefon fra resten av støtteapparatet som er spredd rundt løypa. Spenningsnivået til sjefen stiger i takt med kilometerne som tikker ned. Astrid er opp igjen, så da får vi håpe at hun ikke stresser og tar det lugnt. Så nå er hun ut på siste runde. Nå er det bare å heie på. 3 jenter har sprengt feltet i det løperne kommer opp til Team United Bakeries sitt siste passeringspunkt. Tubjentene ligger litt bakpå. Kom igjen, Masako! Hopp, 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 hopp! Håper jeg henter den, ja. Kom igjen, Astrid, jobbe på nå, det er bra! Kom igjen nå, stake på nå! Japanske Masako Ishida gjør et sterkt løp og staker inn til 7. plass. Men lite å gjøre med Lina Korsgren, som sørger for sesongens første seier. Astrid Øyreslind skled over målstreken til en 12. plass. Jentenes plassering resulterte i at Team Santander fikk et 8 sekunders forsprang med tanke på den sammenlagte seieren i prologen. Samtidig som jentene gikk seg ned etter rennet, ble det hektisk aktivitet i smørebua før starten til gutta. Så nå legges det pulver der. Bare han får ut fingeren. Nå er han i ferd med å få ut fingeren. Og så flytter skia over på den benken. Børste, stil. Går dit til polering. Ute på stadion gjør gutta sine siste forberedelser før start. Nei, det var jo sant om det er best på dame, og de har et veldig sterkt herrelag, så det er klart at de er i føringen nå. Vi må slå dem minimum 8 sekunder nå på løpet for å ta lagseieren i dag. Men vi må bare gå vårt beste løp og se. De har også tiden vår å gå på, så vi må bare trykke til. Lykke til. Mens gutta staket ut fra start, gjorde støtteapparatet seg klare til å sekundere ut i løypa. Teammanager Henrik Kvissel stod spent og ventet på første måling mot erkerivalen Team Santander. 4 sekunder foran Mare. Santander 4 sekunder foran. Tubgutta hadde åpnet litt forsiktig, mens Team Santander hadde økt forspranget sitt til 12 sekunder sammenlagt. Kom igjen da, gutta! Dere er 4 sekunder bak Santander! 4 sekunder bak Santander! Pulsen økte mer og mer i det laget kom til siste passering. Nå er vi ledig med 7 sekunder på laget 157. Vi har tatt nye sekunder. Kom igjen nå. Hei! Kom igjen nå, samle troppene. Jon Christian, rolig. Kom igjen nå. Samle troppene nå. Kom igjen nå, vi leder, gutta. Yes.
Bra. Tre foran Santander. Perfekt, da leder vi. Team United Bakeries tok enda flere sekunder på slutten, og i mål var de 15 sekunder foran Team Santander. Det var nok til å bli beste team under prologen, til stor glede for alle på laget. Det er så morsomt, altså. Ja, det er sikkert og sånn her. Kom igjen her. Ja, men særlig når gutta tok det, for det var så... Men vi fulgte jo planen. Ja. Vi roet ned på første runden og moset det. Ja, ja, vi fulgte akkurat planen, og så... Så tok vi jo... Og så var det de siden, da. Å, fy faen! Må ikke banne på TV-lygget. Jo. Dette er god TV. Ja, konge. Etter en suksessfylt dag kunne Jon Christian Dahl reflektere over prestasjonen og legge grunnlaget for suksess i søndagens Las Gambeda. Vi fikk baksekunderinger tidlig, da hadde vi bedt om også, om Santander. Vi hørte at de gikk fortere enn oss, men ikke veldig mye fortere. Og da prøvde vi bare å holde oss til plan, og så begynte vi å spise og gikk forbi. Og på slutten skjønte vi at vi kom til å ta dem, og det er en utrolig flott feeling. Det var det. Jon Christian Dahl fulgte opp seieren på lagtempoen med nok en triumf og gul trøye i Las Gambeda. Ski Classics er som kjent i gang, selv om vinteren lar vente på seg her i Europa. Vi håper ikke nok på eventyrstemning når OL-illen tennes i Lillehammer i februar. En stor delegasjon fra Norge var representert da den olympiske ilden ble tent på den historiske panathenske stadion i Aten. Blant dem var gullvinneren fra ungdoms-OL i Nanjing, Grace Bullen, som er en av de som har fått æren av å bringe ilden til Norge. Gledesfølelser. Det føles akkurat som når jeg sto i Nanjing med flagget. Og det er sånn, når du blir utvalgt til å gjøre noe sånt, så kan man ikke slutte å smile. Det er gode følelser. Runa Møller Tangstad, en av de unge lederne som skal være frivillig under lekene, fikk sammen med Grace Bullen det ærefulle oppdraget å løpe med ilden inne på stadion. En opplevelse brytetalentet sent vil glemme. Det var ganske moro. Jeg føler at jeg ble faktisk glad i å løpe med løpevis, fordi det ble litt mer glede å løpe med ild enn uten noen ting. Så det var en ganske fin joggetur med ilden i hånda. Som en del av seremonien holdt Runa Møller Tangstad en tale fra scenen. Den unge lederen syntes var stort og kunne ta med ilden til Norge. Det var skikkelig artig. Det var kult å på en måte være den som faktisk holder fakkelen og fører den videre og får hente den til Norge. Vi følger den olympiske ilden også i neste ukes på ski, da med ankomsten til Norge. Ungdoms-OL kommer helt klart til å bli en stor happening for norske utøvere. På ski skal selvfølgelig være der når det skjer. Anders Haukeland, velkommen til studio nok en gang. Takk. Ungdoms-OL, store arrangement. Hvor viktig er det for unge utøvere? Det er viktig å ha noen mål å se frem til. Også er det litt gøy å måle seg med andre utøvere fra andre nasjoner. Så det er spennende. Det er også en annen grunn til at vi har deg i studio her. Vi er i Livigno nå. Vi har fulgt konkurrentene deres denne uken her, Team United Bakeries. Vi skal følge dere litt på innsiden i Vasaloppet, hvor dere har en fantastisk historie. Men det som er grunnen til at du står her nå, dere har gitt ut denne boken. Ja. Vi ønsker at det skal være en seerkonkurranse, eller premie for seerkonkurransen denne uken her, signert av dere selvfølgelig. Og da synes jeg det er helt naturlig at du skal stille ukens spørsmål. Ja, det er bra. Bra bok. Ukas spørsmål det er: hvor mange nordmenn har seier i Vasaloppet, og hvem er de? Da har dere fått ukens spørsmål, kjære seere. Gå inn på våre Facebook-sider og gi deres svar. Vi flytter oss fra Livigno til Beitostølen neste uke. Da er det skiskyting. På gjensyn. Programmet presenteres av Santander Consumer Bank. Bensinstasjonskjeden Best. Og XXL Sport og Villmark.